til sminkeavdelingen. Jeg heter Annette og jobber som mask-sminkeansvarlig her i Dyreparken. I dag skal jeg vise litt hvordan du kan bli ekstra skummel til skumle dager. Kom, skal jeg vise deg. Latex i håret. Hjemme så kan en bare ta et pannebånd. Klippe til. Bruker jeg en latex som er for hud. Det finner du på en kostymebutikk eller der de selger sminke eller spesialeffekter. Det går også an å bestille på nett, men det er veldig viktig å se at det er for hud hvis du skal bruke det direkte på ansikt. Så trenger jeg litt dopapir, rett og slett. Det er greit å legge det litt klart. Vi har sånne ferdige biter. Nå tar jeg litt av denne lateksen på hornet her. Denne basen som vi har lagt. Hvis det er mulig, så er det jo lurt å på en måte unngå å få så mye lateks på håret. Det skal jo se som disse hornene kommer liksom litt ut av pannen din her. Så jobber vi oss litt videre bortover det her, så vi skal plassere det andre hornet. Det som er mulig nå er å rulle litt på det dopapiret, så du får litt sånn tekstur. Så kan du legge det i forskjellige former, sånn. Så nå har jeg klippet noen som er lange. Så kan vi se så det blir, at den blir ekstra sint her. Før vi maler dette, så må det tørke, og da kan du få prosessen til å gå litt fortere med å føne med en hårføner. Det er først om det går an å bare dra litt i lateksen her. Så skal man da se ut som om huden er ødelagt her. Da jobber jeg meg nedover. Så du har en åpning her, så den kan plassere teaterblod. Når lateksen har tørket, så er neste steg å ta på en foundation. Om du vil ha en hudfarge, eller om du vil ha en lys. Og så jobber du da på huden og over på den tørka lateksen. Neste steg er å legge på litt skygger, så da om du får en litt sånn rødlig øyenskygge, en som er litt sånn gråblå og en sort, så har du litt å lage effekter med for å få litt lys og skygge. Med å legge litt skygger rundt nasen, så forandrer den ganske mye av ansiktsuttrykket. Så da kan man bare presse en litt smal penn, og så tegne streker. Man kan også endre formen ganske mye. Så kan jeg rett og slett tegne litt på med penselen her. Neste steg er å få hornet og den sammenkoblingen vi har gjort her til å høre mer sammen og ligne mer på hverandre. Så da kan man da bare male rett på latex og dopapiret her, så kan man bruke akrylmaling. Det samme som jeg har malt hornet med.
Neste steg er å ta litt mørke farger, som for eksempel grått og svart, og legge i kant i kant med masken her. Og grunnen til det er for at det skal få finere overgang. Neste steg er å ta litt teaterblod i såret som jeg har lagt i lateksen her. Med en skrubbesvamp eller oppvasksvamp så kan du få litt mer effekter rundt omkring. Og det kan du også ta litt opp her med hårene, så ser det ut som de har kommet ut gjennom huden her. Helt til slutt en liten perukk hvis du har kjøpt det på en morbutikk. Alle tingene jeg har brukt her kan du kjøpe i hobbybutikk og morbutikk, og selvfølgelig noe av de vanlige dagligvarer. Lykke til!